Påskeøen. För de flesta människor på vår jord förknippas ön med Thor Heyerdahl. Och många minns den världsberömda upptakten till alla Heyerdahls expeditioner, Kon-Tiki-färden. Det är valet av goda medarbetare som varit stor del i min framgång, säger Thor Heyerdahl. Och det gällde också påskeexpeditionen 1986. They all come from this quarry, no? Ja, ska vi se. Her er påskeøya. Men er det samme globusen? Ja, det er samme globusen, Thor. Det ser ikke ut som den er ny. Det er helt riktig. Og den har stått her på Thomas Olsens kontor. Og jeg husker godt at du kom inn her, og vi satt oss ned i sofaen og diskuterte hvor du skulle reise hen. Og du svingte globusen rundt og pekte på påskeøen. Og det var for 30 år siden akkurat. Det var for 30 år siden. Ja, det var jo ikke denne globusen vi brukte da vi planla Kon-Tiki-ferden, for det var nemlig borte i Amerika, husker du det? Og da regnet du ut temmelig på dagen hvor lang tid det ville ta å komme over med en flåte. Ja, jeg husker godt at du kom ut til oss på Viken, og vi lå nede ved svømmebassenget, og vi trakk frem et amerikansk pilotkart, og der er det satt opp strøm og vind, og vi regnet ut med 40 nautiske mil per døgn, skulle vi passere den første øen 97 døgn etter at du seilte. Og det passet jo akkurat på dagen. Det passet så nøyaktig som det kunne gå. Og hadde vi bare kommet på land der og ikke drevet videre, så hadde hele... Ja, regnestykket var riktig. Det var bare oss som ikke greide å komme oss på land. Nei. Før 101 dag var gått. Men det er veldig moro å se at det går an å kalkulere så grundig på forhånd, altså som du gjorde der. Ja, det gikk jo adskillig fortere å få den hjem igjen. Da ble den jo braktet med norske båter fra Tahiti, selve flåten. Ja, det er riktig, Thor. Og den kom hit i 1949 og lå jo her et års tid før du fikk den opp i et midlertidig skur. Og så vidt jeg husker, så ble Kon-Tiki-museet ferdig da i 1957. Ja, det var vel det siste. I den nuværende forfatning. Men det første skuret ble jo bygget et år efter at den kom til Oslo. Det er riktig. Det er midlertidig skuret. Midlertidig skuret, ja. Det er riktig. Men få mennesker er vel i grunnen klar over de vanskelighetene vi måtte gjennomføre. Vi kom så langt. Da Kon-Tiki lå oppe på revet, og vi kikket på den der den lå med skumsprøyten rundt omkring, så syntes vi i grunnen at det var et verdig minnesmerke. Men to ting kom til å forandre dette. Etter noen dager så fikk vi se noen kraftige bølger som begynte å skylle over revet, og flåten løftet seg opp, den skjøv svære korallblokket foran seg, og etter hvert så fløt den helt over det 150 meter brede revet og inn i lagunen. Og vi svømte ut med tau og fikk den da forankret foran det stedet hvor vi holdt til. Og så fikk vi i gang vår radioforbindelse til omverdenen. Og vi fikk et telegram fra vår kontakt ved ambassaden i Washington som fortalte at det var en amerikansk PR-mann som gjerne ville stille ut flåten og kjøre en turné på en trailer tvers over Amerika. Og det ville bety adskillige inntekter for Thor Heyerdahl. Og han hadde en kjempegjeld, slik at vi skjønte at vi måtte se oss og få flåten tilbake på en eller annen måte. Og så oppnådde vi radioforbindelse med en amatør på Cook's Island, som igjen fikk forbindelse med guvernøren på Tahiti. Og han lovet å komme og hente oss. Og så fikk vi forbindelse med kapteinen på en norsk båt som kom innom Tahiti og tok den på dekk til San Francisco. Og så fikk vi da den triste melding at det var ikke lovlig å stille ut mot betaling en sånn ting i parkene i Amerika. Så han trakk seg, og så skjønte vi etter hvert at vi sto med en hvit elefant. Hvis vi losset flåten ved brygga, så måtte vi betale havutgifter som en båt. Vi tenkte da på å trekke den ut i havet,
å kvitte oss med den. Men da var den farlig for skipsfarten. Det fikk vi ikke lov til. Da vi kom til ambassaden i Washington, så traff vi en byråsjef som sendte en melding hjem til sitt departement om at Thor Heyerdahl ville forære flåten til et norsk museum. Noen dager senere fikk vi svaret, og det var at det hadde ingen interesse, fordi at Kon-Tiki er ikke noen norsk farkost. Og der sto vi da, flåten underveis, ingenting kunne vi gjøre, og på vei hjem var den. Jeg kom hjem like før flåten kom til Oslo i slutten av november 1947, og kunne ta imot den. Men det var ikke så enkelt, fordi at båten hadde ikke sterk nok kran til å låre Kon-Tiki, så vi måtte leie den store havnekranen av Goliat, og vi fikk lov til å legge den ved framhuset, men alt kostet penger. Og jeg var den eneste da som var hjemme, de andre var spredt på forskjellige kanter, og jeg var i fast stilling som løytnant i Hærens Samband. Men så det eneste fri jeg hadde var på søndager, og så annonserte jeg da i Aftenposten at jeg skulle holde kåserier på flåten da, der den lå foran framhuset på søndager. 50 øre for voksne og 25 øre for barn. Og det kom mange mennesker, men det var jo ikke så mye penger igjen når vi hadde betalt annonsene. Så lå da Kon-Tiki som et vrak i bukta ved framhuset hele vinteren 49. Og på denne tiden hadde jeg måttet dra til Jørstadmoen og trene et kompani og dra til Tyskland, så jeg kom da tilbake i 49, og så måtte jeg se hva som kunne gjøres. Da var det Morgenbladet begynte en kronerulling for å få penger til et hus, og men det var jo ikke så mange tusen som kom inn av en krone per stykk. Men så var det da tre brave menn, Johan Johansson, H.T. Gram og Sverre Ditlev Simonsen, som da satt i gang for å skaffe penger til et sommerhus. Og så huset sto ferdig i oktober, tror jeg det var, i 49. Og først i mai 1950 så hadde vi da fått rigget opp flåten slik at den var presentabel i dette huset, som var et rent sommerhus, og som vi bare kunne holde åpent om sommeren. Men så skjedde det som vi hadde håpet på da, at det kom masser av mennesker, og faktisk i løpet av en par-tre år så hadde vi mer besøk i dette sommerhuset bare om sommeren enn noe annet museum faktisk hadde, så vidt jeg husker. Slik hadde vi det da i 6 år, inntil 1955, da Heyerdahl planla sin store påskeøy-ekspedisjon. Og da var vi enige om, før han drog, at vi skulle lage et permanent museum. Men det var ikke så helt enkelt det heller. Jeg hadde et møte med en banksjef som vi hadde forbindelse med. Og da han hørte at vi skulle bygge et museum som skulle koste bare bygningen 740 000 kroner, så sa han til meg at dette er rene galskapen. I tider som disse så gjør man ikke slikt. Så i styret vårt så hadde vi da en Heyerdahl hadde jo gitt flåten som en gave til en stiftelse med eget styre. Der hadde vi en representant fra Universitetet i Oslo, Sjøfartsmuseet, og Heyerdahl og meg. I styret da trakk Sjøfartsmuseets representant seg. Han var enig med banksjefen om at dette måtte vi ikke innlate oss på. Men vi fikk nå kjørt det gjennom. Vi fikk langsiktige lån på 20 år og satte da i gang med å bygge denne bygningen her. Og her fikk vi da plass til Kon-Tiki med masten oppe og med påskeøy. Guden som vi laget etter Heyerdahl kom tilbake fra Påskeøya. Det var en avstøpning, og vi hadde også avstøpning av en markesestøtte, og så videre. Før du reiste ut til Påskeøyene, så var det også på Galapagos i begynnelsen av 1953. Ja, det er riktig.
Altså, her ligger Galapagos. Det er jo en hel gruppe øyer. Påskeøya er jo bare den ene øya, altså noen småklotter rundt. Her gjorde vi da de første virkelig viktige arkeologiske funnene som ga meg mot til å starte i stor stil på Påskeøya. Og det var Arne Skjølsvold, som professor ved universitetet, som nå går over og arbeider full tid på Kon-Tiki-museet, som leder av den vitenskapelige avdelingen der. Han har vært medarbeider på alle ekspedisjonene siden Galapagos i 53, både på Påskeøya og helt frem nå til Maldivene, og til vi er kommet tilbake på Påskeøya. Så det er jo veldig moro. Jeg er glimrende medarbeidere. Hele hemmeligheten med å få ting til å gå, det er jo at man har bra folk som man kan stole på. Ja, det heter i Kon-Tiki-museets statutter at inntekter som ikke benyttes til museets drift og vedlikehold, de skal gå til kulturhistorisk forskning i Sildehavsregionen. Og vi har vært så heldige gjennom årene da å kunne utruste flere ekspedisjoner, blant annet til Polynesia, og også til andre himmelstrøk. Men det er jo klart at med denne ekspedisjons- og forskningsvirksomheten så følger det en masse ekstra arbeide, forarbeide, administrasjon og ikke minst etterarbeide med rapportskrivning, materialbehandling og publikasjoner. Og det har vært nødvendig for museet å gå til heltidsansettelse av en person til å lede denne forskningsvirksomheten. Og det er jeg som har fått denne oppgaven, siden jeg da har vært tilknyttet Thor Heyerdahls arbeide i over en manns alder, og likedan også Kon-Tiki-museet fulgt det hele tiden. Vi forsøker nå å bygge opp en forskningsavdeling her, og kjernen i denne forskningsavdelingen er dette biblioteket, som består av flere tusen bind av spesiallitteratur om Polynesia, og det er blant annet bøker her som er unike i verdenssammenheng. Og vi bygger stadig ut dette biblioteket med nyinnkjøp og annet. Og det er vårt håp da at dette biblioteket skal benyttes av forskere fra Norden, og det er en stor interesse både blant studenter og etablerte vitenskapsmenn for å studere i dette biblioteket. Og derved håper vi at det skal bli et tilbud, norsk tilbud, til ungdom som vil spesialisere seg på forskning i Stillehavsregionen. Og vi regnet jo en god del ut med hva du skulle ha av vann og storres, proviant og sånne ting. Ja, det husker jeg, vi studerte meget, meget nøye. Ja. Og det var jammen enda mye verre på den første påskeekspedisjonen, hvor det skulle være alt for 23 mann i ett år. Alt fra egg til vannforsyning og reservepropeller og alt som var for hele skipet. Det er riktig. Så det er moro å se en ting som har vært med, så å si, på alle ekspedisjonene, sånn som denne her.